Den der miljøposeringen, altså, er så utrolig lei. Jeg synes det er elbiler overalt. Ja. Mm. Elbiler er jo miljøvennlig. Det er jo det. De er veldig miljøskadelige å produsere. Og batteriene er jo hva da, like ille som atomavfall. Mm. Nei, det er viktig å være kildekritisk. Trenger du hjelp med argumentene? Det er du ikke alene om. Derfor har vi her Thomas Hayes med fakta om elbil. Når man skal sammenligne elbil med fossilbiler, er det viktig å se på hele levetiden. Fra den produseres til en dag skrotes. En elbil koster miljøet litt mer å produsere enn en fossilbil. Men etter ett år i bruk har elbilen spart inn de ekstra utslippene. Etter det har fossilbilen mye større utslipp enn elbilen. Du lurer kanskje på hva som skjer med de kraftige batteriene. I samarbeid med elbilprodusentene blir batteriene enten bygd på nytt eller brutt ned og resirkulert. Så elbil er definitivt miljøvennlig. I tillegg får vi renere luft, stillere bymiljø, og rekkevidden blir bare bedre og bedre. Er ikke det greit?